Hvordan ønsker jeg at fremtiden skal se ut? Hvilke gruppe mennesker føler jeg tilhørighet til? Det er vanskelig å forestille seg et liv uten språk. Språket må utvikle seg en hel masse etter at vi klarte å temme ilden. Multimedia fantes allerede rundt leirbålet i steinalderen. Kommunikasjonen mellom mennesker har alltid bestått av tale, tegninger, dans og bevegelse. Skygger og lys på huleveggene. Skulpturer av stein og leire og tre. Historiene de fortalte, og historiene som vi forteller hverandre i dag, er bygd opp på nøyaktig samme måte. Jeg merker at jeg har mistet noe på veien, fordi det har gått for fort. Noe mangler. Jeg brenner for å gi andre folk muligheten til å oppleve den urørte villheten, den friske lufta og vinden som blæser i håret. Hvem er egentlig de andre? Vi er alle usikre og i samme båt. Hva skal det bli av oss? Husker du den forrige historien du fortalte videre? Hva endret du på da?